Og hallo, så kom tilbake til en episode på Guds Pleskanal. Og i dag så skal vi reagere på internett sine skumleste videoer. Vi skal reagere altså på, ja, verdens skumleste videoer. Husk å like videoen, husk å abonnere alt det der. Husk å trykke på bjella, og hvis jeg høres der ut og ser ut som en zoom-troll, så er det fordi enda du våkna. Så ja, bare ignorer det. Så ja, la oss bare sette i gang. Dette er første video. Så den heter Scary Ghost Video, så la oss se på den. This place is so cool, isn't it? Yeah. What the f- Somebody in there with you? No. The fuck? Hva i alle dager? Ja, det var hele videoen, men så dere det? Jeg vet ikke om jeg var nesten som så det. Se der! Oh my god! Åh! Det var en veldig kort video, men det var litt creepy hvis man ser det for første gang. Oh my god, ok. Ok, buddy. Ok, den videoen her heter Man with Knife Chases Us While Hiking. Så det er tydeligvis en mann med en kniv som jager noen folk mens de er ute og går på tur. La oss se på det her. I really like this trail, because up there there's like a bunch of caves, bro. It's a bunch of cool places. Ok, så de går. Helt vanlig, de bare går. Probably another... Yeah, probably another 30 minutes. Åh gud, ikke si at det er sånn jumpscare eller noe sånt, det orker jeg ikke. And we're almost there. Altså, jeg har på så fullt volum på headsetet som mulig, så det er, Yeah. I know, it's a little hard, so... If you want, we can rest a little bit right here. Åh, det er en fyr! Uh-oh! I usually never see nobody here, though. Stranger waves, er han ok? Han... Weird, I guess. Hi. Han vinker. Hands behind his back. Is that a knife, bro? Åh! Oh. Just get out of here, man. Oh my god! Bro, is this really happening, bro? Yo, I promise, every time I come, nobody's here. Should we go? Let's go, let's go. Oh my god, har han en kniv eller ikke? Bro, hvor er det for? I left one in the car too. Bro, Og så går de tilbake. Oh my god. So we go. Oh my god. Alright, so I don't know what's going on, but there's like some crazy guy up here. And there's literally nobody around us. Hey, let's go hide right here. Just go down here. Bro, he might know the trail more than we do. So we're just gonna have to hide for now. Alright, let's go. Oh my god. Ok, de gjemmer seg ute i skogen. Det er jo ikke lurt. Oh my god, han løper rett der. Og så svinger han inn nå. Oh my god. Ok, neste video heter I Heard This Creature Again. Så la oss bare se på det. Alright, neste video. Den var ikke så skummel, så la oss se på den her. Om den her er skummelere. Hva i alle dager er den lyden? Jeg skjønner ikke hvorfor folk skal gå. Oh my god. Hvorfor går man? Altså, du vil jo bare dø hvis du går mot en lyd sånn som det der, da. Åh, hva faen? Hva faen? Åh, herregud, beklager banningen, men oh my god. Åh, herregud. Åh, herregud. Ok, la oss ikke se på den videoen lenger, for å si det sånn. Ok, den videoen heter Scary Dead Ghost Kid Looking At Me Out Of The Window Almost Died. La oss bare se på det her, da. Hello, guys. We'll be making this video. And... I'm gonna try and survive, cause he's coming out. I gotta kind of hide. Herregud, så... Det er et vindu. I'm kind of scared, cause... Det er et vindu der. You guys can see that. Åh! Oh! It's a little kid. Åh!
watching me. Hva i... I don't know what to do, so... Gå hjem! Skjønner du, gå ut og filme den jævla iPaden din, gå hjem! He's opening the door, he's opening the door! No, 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 go, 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 go! Jeg er ganske sikker på at den er fake. Men, ja, ok. Og så vil jeg finne kopp. Alright, neste video. Det er russisk, tydeligvis. I ruiner. I вот, ну, неспокойно, как бы вот... Еще солнце не зашло. О! Очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, болясь, судар? Может, ужик? О, фигово! Det var ikke den greia der som var så sykt skummel heller, det var musikken som... Å, herregud! Altså, det var ikke den som var så scary, det var egentlig bare den musikken som friket meg helt ut. Oh my god! Men hvis man ser her, så ser man jo at... Hvis man ser her, så ser det ut som noen går forbi. Jeg vet ikke om det var en pinne, det var sikkert en pinne. Ok, her så er det to fly krasjer nesten inn i hverandre. La oss se på det her. Bare sving unna. Hvorfor svinger de ikke bare unna? Er det så vanskelig å bare ikke svinge unna? Oh my god! Tenk å sitte i et fly, og så er det det der som skjer. Oh my god. Sving unna, er det mulig? Oh my god. Uh-oh. Hva er det de pilotene driver med? Herregud. Ja, det gikk nok bra. Ja, de gjorde vel det. Det der var ikke skummelt alt sammen. Det der var jo bare... skummelt. Ok, den videoen her heter Creepy Neighbor Caught on Camera. La oss se på det her. Speak. Speak. Hey, good boy. Good boy. Ah, oh, that guy's bad. What? He's such a weird... Start alt med... Okay, come on, get out of here! Leave! Leave! Hva faen? Hva er det han gjør? I don't know, he was here last week too. Åh, hva i all dager. He spit on a window. Åh, hva i all dager. Hey, hey, come back here! Åh, hva i all dager. Go, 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 go! Where's he at? Where's he at? There's no way he made it across the yard. Well, look at the tracks though. Shh, shh, shh. What? Look at the water bowl. Water? Why? Hva er det som skjer? Ja. Da vet vi det. Hva er feil med gulvet ditt, bro? Nei, før vi fortsetter. What is that, bro? Hva er gulvet ditt? Ligger det kakelakk på gulvet ditt, eller bro? Og så ta på deg noen sokker. Helt ærlig, få bort det greiene der, brunsneglene dine. So, yeah, it's just, TV. Ja, gammel TV. Jeg vil ikke bli jumpscare. Jeg vil faktisk ikke bli jumpscare. Like, ja da, du trenger ikke å filme mer. Ikke beveg kamera så raskt. Jeg ser ikke på det her, altså, hvis det er noen jumpscare. Du må ikke filme hver eneste hjørne av stedet. Ikke se bak der. Hæ? Det var ikke noe skummelt der, ja. Alright, den videoen her har ikke noe lyd den heller, men den videoen her heter Scary Girl Caught on Tape, eller noe sånt. Og allerede så er det... Hva i alle dager? Kravler rundt som en edderkopp? Er det der faktisk ekte? Det er spørsmålet mitt. Se på den der nå.
Ui! Er den ekte? Det er det store spørsmålet mitt. Tenk deg at du bare går hjem, ikke sant? Bare sånn, hjem fra butikken midt på natta, og så bare ser du. Ja, det var en ganske dårlig rekreasjon av det, men ja, du skjønner hva jeg mener. Alt det sammen, tusen takk for å se på denne videoen her. Husk å like, abonner. Og hvis dere fant det hemmelige ordet som jeg har gjemt et eller annet sted i videoen, så skriv det ned i kommentarfeltet. Det er et hemmelig punkt på videoen, der hvor det står et eller annet ord eller setning. Og så skriv det ned i kommentarfeltet hvis dere så det. Husk å like, abonner. Trykk på bjella alt i den der. Sorry for en litt kort video i dag, men... jeg måtte haste med å få den her litt ut, fordi jeg må lage flere videoer, så skal vi streame snart, så ja, tusen takk for å ha likt, abonnert og alt det den der. Ha det bra!